Det her er starten for bruk av flytende hydrogen i maritim næring. Det er kjempestort. Det ligger i DNA-et til Nordled, det er i kulturen, det å ønske å være i front. Og da konkurrerer vi slik at vi vinner og kan ta den type løft. Hydra er en 80-bils pendleferge som skal gå i samband i Hjelmeland, Nesvik, Skipavik. Og det som er unikt med Hydra, det er at den er både batterielektrisk og den har et hydrogenbrenselcelleanlegg, sånn at vi kan bruke hydrogen som drivstoff. Hydrogen er jo løsningen der vi ikke kan gå med batteri. Så det at vi nå kan gå på flytende hydrogen, det muliggjør å virkelig ta de lange strekkene med null- og lavutslipp for maritim næring. De som benytter flytende hydrogen som drivstoff i dag, det er foruten om Nordled, så er det romfartsindustrien. Men nå når vi har kvalifisert denne løsningen der vi kan bruke flytende hydrogen som drivstoff, så betyr det at vi kan gå utslippsfritt på betydelig mer energikrevende samband eller andre typer næringer, havnæringer som krever mer energi og ikke har mulighet til å lade, sånn som vi har mulighet til på mange ferjesamband. Jeg vil virkelig takke alle de som har vært involvert, men også alle de som har støttet og heia på at vi har klart å stått helt i mål. Vi er jammen gode i lag.